God morgen. Det, jeg vet at det mellom meg og kaffepausen, men jeg har lyst til å ta dere med på reisen vi i Q-Fri har vært gjennom. Og mange av dere kjenner oss som bombrikkeselskapet, men sannheten at vi leverer teknologi over hele verden, som det vi kaller intelligente transportsystem. 1,4 millioner mennesker i trafikken. De fleste av de unge. 80% av verdens byer har farlig forurenset luft. Trafikken en av hovedgrunnene til det. Derfor utvikler vi i Q-Fri løsninger som sørger for bedre trafikkflyt, mindre forurensning og økt trafikksikkerhet. Av byene i verden har forurenset luft. Og vi vet nå at EU blant annet saksøker europeiske storbyer for at de ikke klarer å gi den luftkvaliteten som innbyggerne trenger. I London så har man nå lavutslippssoner. I Stockholm så det brukt vår teknologi for å faktisk ha bomring for å hindre trafikk inn i byene i rushtid. 27 millioner dager hvert år bortkastet fordi at gods i USA står i kø og stamper. Det tilsvarer faktisk 75 000 år per år. Og det sier seg selv at dette har en høy økonomisk kostnad. 42 milliarder dollar hvert år i 2019 var det faktisk kostet samfunnet bare i USA alene. Og i EU så dette estimert til å være 100 milliarder euro. Og det øker til 150 milliarder euro innen 2050. Det betyr at det noe som må gjøres. Det må gjøres for å få ned forurensning i forhold til trafikk. Vi må få til bedre trafikkflyt. Og vi må sikre at folk som bor i by og land faktisk også sikre på veiene våre. Og det her vi i Q-Fri jobber med hver eneste dag. Før så snakket vi om funksjonaliteten på det vi leverer. Nå snakker vi om verdien vi skaper. Og vi snakker om Q-Flow, Q-Clean og Q-Safe. Q-Flow kanskje det som dere som bor i Trøndelag tar for gitt. Det å kunne kjøre gjennom en bomstasjon uten å stoppe. Har dere vært i Frankrike, så vet dere at de må gjerne trekke en papirlapp, og så betale og stå i kø. Vår teknologi har gjort at vi i noen av de store byene i verden har tatt ned tida det tar å faktisk stå i denne køa fra 4 minutter til 3 sekunder. Og når du begynner å tenke hvor mange biler som er gjennom hver eneste dag, så har det en veldig positiv effekt på luftkvalitet. Q-Clean handler også om å ha teknologi som gjør at dem som forurenser faktisk betaler. I Ukraina så har vi, det var i februar da, så vi rakk det akkurat, der har vi installert blant annet veiing av tungtransport, så at dem som bruker veiene og forurenser må ta betalt. Det samme gjør vi i gjennomfartsårene i Europa. Og Q-Safe, det handler om å sikre at vi klarer å kontrollere trafikkavvikling. Og der blant annet, for dere som så på Superbowl, så var det vi som fikk alle sammen hjem fra stadion i februar på en god måte. Så hvem vi i Q-Fly? Og hvis dere lurer på hvorfor jeg snakker om det i sted, så det fordi at vi har funnet ut vår verdi. Vi har drevet på med dette siden 1984. Vi har hovedkontoret i Trondheim, og i dag så er vi så veldig stor. Vi 350 ansatte, men vi har kontorer i 14 land. 37 nasjonaliteter, så definitivt mangfold. Vi har vært på Oslo Børs siden 2002, og omsettet for 1 milliard. Så hvor startet det her? Det startet rett borte i gata her i Selbu. Og hvorfor det? Det var en telefon som kom fra Statens vegvesen og Trøndelag Bomselskap tilbake i 1984, som sa, hvordan skal vi finansiere veien inn til Trondheim? De ringte oss fordi de visste at det fantes gode radioingeniører i dette området. Og hvorfor det? Jo, fordi vi har hatt en internasjonal handelsflåte som har vært helt avhengig av gode kommunikasjonsbehov. Og vi fikk en utfordring i det selskapet som den gangen het Mikrodesign, det som nå Q-Fri. Etablert teknologi som kan identifisere biler, 160 km i timen minst. Brikken skal være på bilen, og det skal kun koste 100 kroner stykket. Og hva skjedde?
Jo, i Silicon Valley så får vi det løst. Det tok 2 år, så var bomringen på plass i Trondheim. Og Selbu var et fantastisk område å gjøre denne utviklingen på. For dere som har vært i Selbu, det ikke så mye andre radioforstyrrelser. Det ikke så mye annet som skjer. Men det som skjer i Selbu, det at det fantastisk sterkt elektronikkmiljø. Så den der oppgaven tok vi, og vi brukte kunnskapen vi hadde på nye måter. Oslo skulle ha bomring. Hva gjorde de? De så til en internasjonal aktør uten anbud. Det ble protest, så ble det kufri der også. Men det handler om at offentlig sektor har også en utrolig viktig rolle i det å fremme norsk teknologi. I dag har vi drevet på i 40 år. Vi gjør veldig mye mer enn bombrikke. Vi var snakket om maskinlæring her. Det gjør vi. Vi gjenkjenner alle verdens skilt. Vi har nylig i oktober i fjor etablert ny softwareplattform for trafikkmanagement. Og det er noe som utfordrer bransjen. Vi produserer hardware, firmware og software in-house hos oss selv. Vi jobber med kunstig intelligens hver dag. Og vi har beveget oss fra å være et typisk prosjektorganisasjon til å være et teknologiselskap med recurring revenue. Bare forrige uke så fikk vi også støtte fra Forskningsrådet, sammen med SINTEF og Statens vegvesen og Skyttelpass, til å forske på hvordan vil den fremtidige vegprisingen faktisk skje ut. Og så er det sånn at vi tror på at vi kan sette standarden, og det har vi gjort. Vi er verdensledende på det vi driver på med. Men vi tror også en ting til. Det er det samme som ble sagt her på scenen i sted. At det ikke er vi som har fasiten på fremtiden. Vi er nødt til å faktisk jobbe sammen med å finne ut av hvordan fremtiden skal se ut. Det dere ser bak meg her, det er et bilde fra Moody-prosjektet. Der er det 29 partnere, vi er en av dem, fra 8 ulike land som har et EU-prosjekt med å flytte selvkjørende biler. Dette er da godstransport, for vi hørte jo tidligere hvor viktig det er å få flyt på godstransport. Vi skal kjøre fra Rotterdam til Moss. Selvkjørende, 4 landegrenser, 4 havner, og det vi forsker på. Det er ikke bare teknologien, men det er hvilke regulatoriske krav er det vi trenger å endre på for å få det her til. Og for Q-Fri sin del så handler det om å få testet både teknologien vår og vise den fram. Også det bruker kunnskapen vår på nye måter. Utrolig spennende, og det håper jeg dere tar med dere inn i kaffepausen nå, det er egentlig 3 ting. Det er for dere som har startup. Hvilken jobb er det dere skal løse? Hvilket verdensproblem er det dere kan bidra til å være med på? Og ikke snakke om funksjonaliteten, men å snakke om verdien dere skaper. Vær på utkikk etter partnerskap gjennom hele verdikjeden. Og for oss så snakker vi mye om bærekraft, og hvordan kan vi samarbeide med våre partnere til å sette bærekraft på agendaen. Og ikke minst, det er faktisk mulig å bli en verdensledende aktør fra Silicon Valley til Sydney, og ta resten av verden. Takk for meg.